Metaverso, né? Altså, kommer fra venstre nå. Er du klar på dem? Da prøver vi på dem. Ja. Naila begge to, ja. Hvor? Var det den jeg skjøt? Jeg skjøt en. Jeg skjøt en du også? Jeg har skjøt to. Åja, da skjøt vi på den samme, eller? Jeg vet ikke, jeg er samme, det. Hæ? Den ligger den der, eller? Ja, det ligger to foran her. Ja, da er jeg som skjøt på den, da. Ja. Bra jobba! Moro! Jeg tror jeg er skjøt... Kunne vi skutt på den bak her, vet faen! Nå kommer du fra venstre på skuddhold. Er du klar? Tre stykk. Ja! På begge? Nei, jeg traff, jo. Fort ned. Ser du de laveste som kommer nå? Den til venstre her nå. Ja! Det er dårlig skyting av meg. Det er bra. Kommer de inn fra venstre? Vi venter. Nei, vi prøver på den fire der. Klar. Ho, ho! Nydelig! Skjøt, kanskje.
prøver oss på den rett fram nå. Datten. Lyken ned. Der, ja. To ganger. Nydelig. Jeg trodde jeg faen ikke skulle noe. Løp, ned. Helvete. Problemet nå er at det ligger gås på ryggen borti her. Første ordentlig gåsejakta. Ja, første ordentlig gåsejakta hvor det har vært skikkelig med action. Det er jo ikke det at jeg ikke har skjøtet på gås før. Det var ikke dette så mange.